Håk, bare slipp ut 2 sekunder, så jeg må klare å gå rett. Hva er det han skal da? Hva er det han skal? Hva er det han skal? Han skal ned, Jeg har klokket å fange på huet ditt. Jeg skal ned bakken. Jeg gir faen, jeg var så jævla tam, da. Karsten kryper. Karsten, la han puste. Karsten, slipp den, la han puste. Nå har vi posen. Han sovner jo, han bør ikke pose for sovne han her. Han må legges opp i posen. Så kommer han... Han må få av klærne her. Ja, men klærne er oppe i posen. Nei, du må... Stopp den. Legger du sånn da? Kom igjen, Jan. Har dere funnet posen hans? Alt ligger klart der inne. Ja, det viser litt hva du tenker da. Jo, bra, Karsten. Karsten, du vil ha med hendene dine? Ja, men det har vi alle sammen vært. Vi har hatt lomme i debuten, og vi tror det er drit. Ta hjertet her.